Ale vy dvojsu firme po VCTF dotano. Så hvis vi bare tar på julesangen, så kan vi snakke oss ut av dette. Har det vært bra? Så vil jeg ha lyset, og så vil jeg ha lyset. Takk til medierne, takk til alle som har bidratt. Takk til dere. Tusen takk for nå, så jeg vil ha lyset. Skal vi organisere oss? Kan vi få avtale også?